Da har vi fått Hågen Mjøsund her. Blink har nettopp slått sjettende 1-0 i gutter 19 første divisjon. Den første seieren Blink har tatt siden åpningskampen mot Verdalen. Hvordan vil du oppsummere kampen? Det er veldig viktig at vi vinner i dag. Vi trenger poengene veldig mye. Det blir jo til en slitekamp, selv om vi egentlig har kontroll gjennom hele kampen. Så ja, vi sliter med å få med oss 3 poeng, faktisk. Det blir mye farlig på slutten. Målet, hvordan var det? Det er jo Sondre sitt mål. Han gjør alt forarbeidet, går alene fra midtbanen og ned til dødlinja, slår 45. Da er det bare å plassere den i mål. Hvordan vil du oppsummere vårsesongen for Blink når det nå gjenstår i en kamp? Det har vært veldig mye nesten. Vi har hatt mye uflaks, spilt mye uavgjort der. Der ser han har gluppet på unødvendigheter helt på slutten. Null baklengs i dag, det er vel også en sjeldenhet, sånn som vi har forstått ut fra resultatene. Ja, det har heller ikke skjedd siden åpningskampen. En runde igjen borte mot Fram i siste serierunde. Er det nok med seieren her nå, eller må man ta poeng på Framnes, tror du? Det kan være nok, men det er avhengig av andre lagene. Hvis Heimdal og Skjetne taper sine kamper, så er det nok med seieren her. Men fordel å slå Fram likevel.